fredag alle sammen, og velkommen til ukens siste økonominyhetene på denne gudskjelovdagen 27. januar, i det vi raskt nærmer oss da slutten av årets første måned. Trygve Hegnar er med oss for å runde av uken straks. Hovedindeksen på Oslo Børs endte jo så vidt opp 0,2% i går, og i dag har vi hatt bra fart også. Ser forløpig ut at vi ligger opp og kanskje lander da opp drøye halvprosenten. Og dermed kan vi, hvis vi er heldige, da akkurat holde ut der vi er nå, sånn at vi da ender uken i null hvertfall. På en 1189 poeng cirka, akkurat som sist fredag. Det betyr i så fall at vi så langt i år har sett en oppgang på hovedindeksen på 0,05%. Det er, får vi si, bak de andre store børsene, S&P 500. Så langt opp 5,75 i år, Nasdaq nesten 10%, Dow Jones 2,4, og MSCI World-indeksen, som mange også følger med på, opp 6,1%. DAX-indeksen i Tyskland også ganske bra, opp nesten 9% den også. Futures på Wall Street, de peker litt grann ned, i hvert fall foreløpig, og dermed blir det kanskje en liten tilbakegang etter den solide oppturen vi så på Wall Street i går. Her hjemme tikker Kitron opp en drøy halvprosent etter bestillingen fra Kongsberg-gruppen knyttet til leveranser da til deres missilordre. For Kitrons del er det snakk om 260 millioner. Vi har sett taket BP klatre oppover nesten 3% i dag. De kommer jo med en produksjonsoppdatering for fjerde kvartal i morgentimene, og melder om en produksjonsvekst fra 412 til 432 000 fat per dag, med noe lavere priser da i fjerde kvartal enn tredje, og et tap i regnskapet på, som de da estimerer, til mellom 600 og 700 millioner dollar, takket være nedskrivninger ledet an av Wisting-feltet i Barentshavet, som også er utsatt minst 4 år, ifølge operatøren Equinor. Og så får vi også ta med at tapet der kommer primært av at de regner med en økt effektiv skattesats etter at de gikk glipp av oljeskattepakken på det prosjektet, og regner nå med en effektiv skattesats på Wisting på 95%. Den fulle kvartalsrapporten kommer 10. februar, to dager etter Equinor altså, som er opp en snaue 2% i dag. Vi må også kjapt hit innom våre naboland. Hens og Maurits i Stockholm ned ca. 5% i dag etter deres kvartalstall, som både var svakere enn ventet, får vi si, og selv om da utbyttet er litt høyere enn ventet, så peker H&M på negative effekter, både fra økte råvarer og fraktkostnader, en sterkere dollar og også økte energipriser. Danske Vestas er ned 2,5% på København-børsen, har hentet seg litt inn igjen. De kom jo med et resultatvarsel tidligere i dag, og vindmølleprodusenten påpeker at inflasjon og forsinkelser rammer hele vindbransjen. De setter av 210 millioner euro til økte garantiutgifter, og tar også et tap på 95 millioner euro på en av turbinmodellene deres. Totalt snakker vi altså et tap på rundt 3 milliarder kroner cirka i regnskapet. Det er jo ikke lenge siden da energiselskapet Ørsted i nabolandet vårt sør over Skagerrak varslet et tap på 2,5 milliarder danske kroner i sitt eget resultatvarsel, hvor de da skrev ned verdiene på et havvindprosjekt i USA blant annet. Vestas skriver at de regner med at 2023 innebærer færre installasjoner og fortsatt press på marginer og inntjening. Ja, de varsler til og med en negativ driftsmargin i år, selv om de håper da å se for seg vekst i 2024. Før vi kjører videre, så vil jeg bare minne om at hvis ikke du rekker å se denne sendingen, så kan du også høre den og søke opp økonominyhetene på Spotify, Apple Podcast eller ved å gå inn på fino-podcast. Da skal vi ha med Trygve Hegnar i sendingen, og Trygve, detaljhandelen falt overraskende mye hvis det tall fra SSB som kom på morgenen, så er kanskje ikke så rart at alle disse butikkjedene driver og varsler nedbemanninger og kutt. Nei, altså det var faktisk litt større fall enn noen hadde regnet med. Det var 3-4% ned, og man hadde regnet med at kanskje de tallene skulle falle med 0,5% eller 1%, så det var en ganske sånn en påminnelse om at det kanskje da brukes litt mindre penger. Husholdningen tar litt forsiktig, de kjøper mindre sportsklær, mindre alt mulig rart, på sportsutstyr og klær og restaurantbesøk og hva det måtte være. Det er en klar warning om at det er, folk bruker mindre penger, og at det er press i detaljene. Ja, det var ikke så lyst til lesning H&M-tallene i dag også. Så kom det jo litt makrotall i USA i går, som virker, eller liksom, det virket nesten litt sånn overraskende styrke der borte, både på, hvis du så på disse ukentlige trygdetallene. Ja, det var færre nye søkere til ledighetstrygd, og veksten var litt, litt høyere enn det man ventet for fjerde kvartal. Jeg tror de fleste også overrasket over det, at det liksom ser litt bedre ut. Og det er kanskje derfor børsene går såpass bra også, selv om de da falt mye i fjor, så det er lettere å gå opp i år, selvfølgelig få en recovery i år. Men det ser kanskje litt bedre ut, jeg vet ikke. De skal ha rente med det uken som kommer, for vi ser hva da liksom, hva tenker Fed. Jeg tipper at de tenker nok ikke så at det går så veldig bra til liksom, å ta i. Det er vanskelig å si. Ja.
Det ser litt bedre ut i USA, da. Det blir, ja, det er litt ledigheten er lav, og folk bruker de penger, og folk får ikke tak i folk i bedrifter lenger. Og det er litt pussy, men vi hadde regnet på at en sånn tøff resesjon skulle ramme da USA og Europa. Forbi ser vi ingenting av det noen steder. Det er mange som sier det er litt sånn strekk i laget, for du ser på enkelte deler av varehandelen og teknologisektoren, der er det kutt og nedbemanninger. Flyselskapene melder om bra billettsalg. Det du sa, tech-selskapene er egentlig det morsomme, fordi 10.000 er blitt permittert her, 6.000 skal sies opp der, 3.000 skal sies opp der. Altså, i den tech-sektoren, så sier det som alle har blitt enige om at man skal sparke så mye de kan, så fort som mulig. Og det gjør de. Ja. Ja, men i Norge tenker vi på det, men vi gjør det ikke. Det er jo, men du så jo Microsoft-sjefen var ute, han skal vel si opp 10-12.000. Snakket jo om på kvartalsprestasjonen de hadde denne uken at en veldig oppbremsing i bedriftenes bruk på skytjenester og alt mulig sånt bare fra november, desember og inn i nå i januar. Ja, ja, men også amerikanerne er litt sånn pussy, fordi altså hvis noen av de store selskapene begynner å si at bare for å safe, tenker liksom ta høyde for at da, vi må få vår kostnader, så følger de andre etter hele rekka, altså alle gjør det samme. Og det ser vi lite til i Norge. Vi hører liksom bedrifter som skal si opp, kanskje permittere 150 mann eller 200 mann, og det er veldig mye, og det snakker man veldig mye om. Men det er ikke sikkert at det liksom, når det først begynner i industrien, i bømmerindustrien, så går det videre til andre industrier. Vi tar det litt mer med ro, og så får vi da få endringer. Og i Norge er jo ledigheten opp så lav, det er 1,6%, og så tenker man kanskje at i år vil det kanskje da gå opp i 2% eller sånn, men det er jo ingenting. Nei. Men allikevel, norsk industri, de vil hele tiden snakke om at liksom, nå er det så ille på grunn av strømkostnader og andre ting, at nå vil vi få da, en bølge av konkurser, men altså, jeg tror ikke vi får det. Ikke enda. Nei, Knut Sunde i norsk industri var jo her i går, og han snakket jo nettopp om det, at det er så enorme forskjeller. Det er liksom i olje- og leverandørindustrien går det jo så det griner. De ansetter jo masse folk. Og så er det andre som butter imot og sliter da. Ja, altså hvis du butter imot i handelssektoren, ikke sant? Og så kanskje noen industriselskaper, kanskje slakter andre som da bruker for mye strøm og så videre, eller bakerier og mindre mellomstore bedrifter. Så ja, vi har en veldig todelt økonomi. Bare at oljeprisen i dag er liksom opp over 88 dollar per fat, gjør det at både da Equinor og Aker BP stiger med 2-3%, og det er kjempestore selskaper, og det er verdier som flytter seg. Så at liksom, alt er bra innen olje og gass og offshore. Og det andre er litt skummelt. Alle som driver med laks sitter vel og klør seg i hodet om de skal høre på Geir Pollestad, Bjørnar Skjæran, eller om de skal høre på Marius, men i den næringen så tror alle det at skatten ikke blir slik den da ble fremlagt først. Det vil si at denne 40% ekstra skatten, den blir kanskje 15 eller sånn. Mm. Og det regner man på. Jeg får jo masse tilbud og regnestykker og greier, og man burde absolutt kjøpe salmar og kjøpe laksaksjer, for at skatten blir nesten ingenting av. Vi har klart å stoppe skatten, og det tror jeg er klart. Ja. Senterpartiet skjønner at hvis de beholder det skatteforslaget som kom, eller budsjettforslaget som kom opprinnelig, så mister da Senterpartiet velger langs hele kysten, og de mister kanskje 3/4 alle ordførerne sine, og de orker ikke. Nei. Så den skattesatsen på ekstra gevinsten, da, den blir lavere. Og det regner man på, og det er så mye kroner per kilo, og så mye kroner per, ja, det regner man på. Men tilbake til sentralbanken. Det blir jo en spennende uke neste uke. Vi får Fed på onsdag. Europeisk sentralbanken og Bank of England kommer også med rentebeslutninger. Så det er jo en god del... Det er viktige ting som kommer. Ting som kommer neste uke, ja. I tillegg til masse kvartalsrapporter, selvfølgelig. Ja, altså, det kommer viktige ting, og da spørsmålet er en og en det. Vil det komme økt i rente? Altså, vil rentene bli satt opp over en bred fjøl, sånn som innen Europa, også i USA? Det tror jeg. Ja. Vi er ikke ferdig med renteøkninger. Det kommer til å bli renteøkninger da, i alle de sentralbankene vi kjenner og bryr oss om. Og det gjør at det blir da husholdningene får mindre penger, bedriften får mindre penger, alle får litt mindre å rutte med, så det blir litt tøffere tid. Og hvis det da blir den renteøkningen jeg tror det blir, og den kommer, så blir det mindre å rutte med for de fleste. Og da vil rentenivået da på en måte gå ikke ned, det går opp, ikke sant? Og mange sier at vi trenger nå en rentereduksjon av hensyn til de som har boliglån og de som har obligasjonslån eller hva det måtte være. Og den lettelsen får man ikke. Rentene kommer til å gå opp i Norge, helt sikkert. Og det er til og med noen som går rundt og tror det at liksom, vi er ferdige med boligkrisen. At liksom, nå vil ikke liksom, rentene være så tyngre, og rentene vil ikke øke for de som har boliglån. Det er bare tull. Ja, du hadde jo en leder, hva var det? Nå kan det bli boligprisfest. Ja, det blir ikke det. Men noen tror det, fordi det har vært flere folk på visningene enn man hadde endt med. Så noen meglerhus sier da liksom, at vi er veldig overrasket, vi er veldig positivt overrasket, for det kommer flere folk enn vi har regnet med, og det har det kanskje vært også. Folk er nysgjerrige, vil se på hva som kjøpes og selges, og hvilke priser som kommer. Men det blir en renteøkning i mars, Marius, i Norges Bank. Og kanskje i juni? Jeg tror også kanskje det blir i juni, nettopp. Kanskje to i år, helt sikkert en. Det betyr at de som har boliglån som i dag er
ligger på rundt 4%. Ja. De vil kanskje da komme opp i 5% eller sånn nå. Og det merker folk. Og det vil si at så lenge vi har den tendensen til at renten går opp og ikke ned, og den kommer til å gå opp, så vil boligprisen bikke nedover. Derfor tror jeg at vi vil få en nedgang i boligprisene, sånn grov sett med nyanser, frem mot sommeren i minst, og kanskje ut mot høsten. Og kanskje, hvis det hadde kommet tydelige signaler på at Norges Bank vil sette ned renten, så kanskje ser vi da en endring i boligsentimentet i annet halvår, kanskje, eller første halvår neste år. Så det er ingen grunn til å glede seg ennå. Vi er ikke over renteøkningene. De kommer, og de kommer til å ramme husholdningene. Ja, Nordea var ute med prognoser denne uken. De var ganske åpne på at ja, de tror kanskje boligprisen skal ned en 5% til, men at det er veldig usikkert. Ja, og på den ene siden har du renten, men så har jo også myndighetene i Norge sluppet litt opp på disse finansierings- eller lånereglene litt. Som bankene må leve etter, så det dytter jo litt opp i andre enden. Ja, ja men altså, DNB kom jo da i går, og de var ganske negative, at liksom, det blir tøffere i business, renten kommer til å gå opp, og det er ikke noe sånn easy way out i nærmeste fremtid. Når det var litt mer positivt kanskje, men DNB var negativ, og ja, det makrobildet er etter min mening ganske klart. Det blir en høyere rente. Husholdningene, de har kommet til å mindre i lommeboken. De har brukt opp litt av sparepengene sine fra 2020 og 2021. Litt av dem, ikke alt. Og så tar renten ganske mye. Og så hvis da strømprisen holder seg oppe i tillegg, så får vi ikke noe store lettelser i boligmarkedet. Altså, de som skal betale mer for et hus eller en leilighet, de må liksom ha noe ekstra i lomma, og den ekstra er borte. Kanskje. Og apropos ordfører i hyttekommuner, nå var vel regjeringen ute i dag og lovet at de skal i stramme tider holde mer på vann i magasinene, men det svir jo for hytteøkonomien i AS Norge, både hyttepriser og også alt forbruket tilknyttet alle disse hyttene, når det er så dyr strøm og hvis folk da gjør seg for å være der. Ja, ja altså jeg tror det at altså, de fleste som har hytter bruker dem selvfølgelig i en eller annen ferie, men de bruker kanskje litt mindre, bruker litt mindre penger, reparerer litt mindre enn før, har færre rørleggere og elektriker og taktekere og gress på tak og så videre. Man bruker mindre penger, og hyttemarkedet er jo på en måte, det er kraftig ned. Det er ned 30-40% sammenlignet med i fjor. Det er ganske alvorlig. Og nyboligsalget, det er jo ned 50%. Altså, det er kjempealvorlige tall. Vi har ikke fått merke det enda, men det kommer. Derfor så er det liksom bare å legge til grunn at vi får et svakere boligmarked, og prisen vil falle. Om de faller 5% eller 6% eller 7% mot snitt i fjor, det kan ikke jeg si noe om. Men det faller. Så vi går inn i litt dårligere tider, og det så vi da på det som du sa først, også detaljene er ned, ganske kraftig. Så ja, vi kan ikke love folk bedre boligmarked. Vi kan ikke love folk lavere boligpriser, men kanskje blir det bedre til neste år. Men da snakker vi 24, ikke sant? Ja. Ja. Nordea trodde ikke på noe rentekutt neste år heller, de da, så vi får se. Ja, det er ganske spennende da. Det er et sprik der nå, både i Norge og utenlands, mellom hva markedet priser inn, og hva en del går og spår, ja. Sentralbanktoppen snakker om. Vi snakker litt om noen enkelaksjer som har preget markedet denne uken. Det ene er jo veldig driv i oljeaksjen etter at Chevron plutselig kom og klinket til en kjempepakke med tilbakekjøp av egne aksjer på vanvittige 75 milliarder dollar, som løftet både Equinor og mye på New York Børsen i går, ser ut å ha gitt god stemning her også. Men Borr har også kommet med. Det overrasket meg litt. Aksjen falt litt tilbake etter den meldingen, men de gikk jo opp prognosene både for 22 og 23, og det var liksom ikke måte på en oppdatering her denne uken. Altså, Borr er et ganske spesielt selskap. Det er et stort riggselskap, og det har en verdi på rundt 13 milliarder eller sånn nå. Det er et stort selskap. De har vært forgjeldet hele tiden. Det er et veldig spekulativt selskap, med Thorolf Strøm som står bak. Han har vært kjempeflink, fått i gang det selskapet, det blir stort. Han har masse erfaring, vet hva han skal gjøre, men det som er det morsomme er jo det at, og de har fått mer å gjøre etter hvert også, men fremdeles er det altså masse gjeld, og de har gjeld som forfaller nå allerede i mai-juni. Og det interessante er da at når de da klarer å fortelle markedet at den kjempedelen som skal refinansiere i år, altså i mai-juni, den har vi nå klart å refinansiere. Men de refinansierte nå, ja. Ja, men da får vi mange milliarder kroner, og da går aksjekursen opp 5%. Mm. Altså, de burde jo hatt en finansiering som var litt sikker i utgangspunktet da. Og at de da ikke liksom lever på nåde til markedet og hvem som skal putte inn penger og kanskje med ny kapital også. Nå liksom på vårparten mot sommeren, men sånn lever de. De lever liksom å refinansiere, holde på å få noen nye oppdrag, melde markedet om de nye oppdragene, melde markedet om at vi har klart å finansiere oss, hvilket burde være en selvfølge, om aksjekursen går. Så det er en underliggende god tone til Borr. Det er tøffe investorer der, og Trøm er tøffe han også. Men aksjen skal ikke gå 5% fordi de forteller at vi har ordnet lånet vårt. Sånn er det jo ikke. Sånn burde det ikke være. Det er et pust i bakken i en sektor veldig mange er fan av om dagen, i hvert fall. Ja, absolutt. Og det er mange vi kjenner som tjente utrolig mye penger i fjor. Innen rigg og olje og gass og så videre.
Og de er på vei til å gjøre det veldig bra i år også, men det er ikke så lett at du kan sende ut sånn pressemeldinger om at liksom du har lånet vårt på plass, og så går med aksjen hele tiden. Apropos finansiering, Otovo har fått jo nesten 8% i går, fortsatt ned noen prosent til i dag. De har også kommet med finansieringsnytt, kjører en emisjon garantert av denne svensken, og har fått ny låneramme av nye banker. Det var jo før Nordea som stilte med krediten der, på da inntil 250 millioner. Nå får de litt over en milliard totalt sett da, fra DNB og Sparebank 1 SR-bank. Ja, altså jeg er bekymret over Otovo. Altså produktet er ganske spennende, ikke sant? Man har solceller på, sol på taket, monter solcellepanel og bruk det til eget bruk. Og du kan også selge noe i markedet hvis du klarer å få gjort det. Det høres fantastisk fint ut. Ideen er ganske god, men det funker ikke fordi at Otovo har ikke sånne, det vi kaller skala-effekter. Det er ikke slik at de som, når de har montert på ditt tak da, solcellepaneler, og du får så mye kilowatt hva det måtte være, så må du begynne på mitt tak. Da begynner du på nytt. Det er en eller annen elektriker eller noe annet som da monterer disse greiene og kobler det sammen, monterer en måler og så videre. Og sånn er det fra tak til tak til tak, fra by til by til by. Det er ikke, ingen skalaeffekt i det hele tatt. De får sikkert kjøpt inn disse elementene i panelet litt billigere, eller krystallene eller hva det måtte være. Hvis de kjøper liksom 5 ganger eller 10 ganger så mye, og hvis de bruker, installerer 10 000 tak, så får de innkjøpt råvarer litt lavere pris, så tjener de mer penger. Men vi så at nå kom de med tall, så vidt at de doblet salget fra 100 til 200 millioner kroner. Og da doblet de også underskuddet fra 50 til 100. Så liksom på 200 millioner i salg, så er det 100 millioner underskudd. Det er dårlig, og det går ikke. Og derfor er de nødt til å hente penger, og de henter penger i markedet hos bankene sine, som du sier. Og de henter penger i markedet hos aksjonærene. Ja, for de påstår at noen av de mest etablerte landene går i pluss, og at det er all veksten i disse nye markedet. Ja, men det er sånn, og ja, men Marius, de sier det samme som, og jeg er så lei å høre på det, sier det liksom at det er så dårlig tall. Synes at nå skal vi inn i Danmark, eller Sverige, eller Finland, eller Tyskland, eller Østerrike, og hvert land vi skal inn i, så koster det mer penger, og så videre, det tar lang tid, og skal bygge opp. Ja, men det er sagt i flere år nå. Og hvis du omsetter for 200 millioner og taper 100, og du liksom tapte 50 i fjor, og omsatte for 100 i fjor kontra 200 nå. Det er dårlige tall, altså. Jeg har ikke den aksjen, jeg har ikke tenkt å kjøpe den, eller, men hvis jeg var investor, ville jeg vært veldig skeptisk. Det ser ut til å være et fantastisk produkt. Ingen skala-effekter, må refinansieres, få mer penger fra bankene, mer penger fra markedet. That's not good news. That's bad news. Og bankene i finansieringen har gitt dem 2 pluss 1 år mulig opsjon, så vi får se. Det blir vel et evalueringsmøte om et halvt år siden. Ja, og derfor skal også aksjen ned. Ja, de må bevise et eller annet utover ideen, de må bevise at de kan fungere, og at de hjelper av 2 tak og 3 tak, fylt opp på sånne paneler, i stedet for 1 tak. Mm. Og det har de ikke. Takk skal du ha, Trygve. God helg. Lige måte. Vi får avslutte med at Norske Skog er opp 6% i dag på deres tall, så virker det som det går relativt greit. Det er snart helg, og det betyr også tid for motor, og vi begynner fredagens bilprat med Tesla Model Y, som er Norges mest solgte bil. Nå har jo Elon Musk dumpet prisen, ikke bare her i landet, men også globalt, og vi lar Model Y møte Volkswagens ID.5 til duell på Høyfjellet. Bare se her. Tesla Model Y ble den suverent mest solgte bilen i Norge i fjor, og nå setter de prisene aggressivt ned. Vi har dratt opp til Dagali for å finne ut om er det bare den bilen du kan ha, eller finnes det alternativer. Med oss har vi Volkswagen ID.5, som konserntvilling. ID.4 ble Norges mest solgte. Så da får vi se da hvilken bil som passer deg best, for det er en del forskjeller mellom disse bilene. Den er dyrere, og den har ikke like god rekkevidde som Model Y, men Volkswagen ID.5 har faktisk noen ganske artige detaljer, som for eksempel disse kapteinstolene, det er lekkert. Setene er for øvrig veldig gode å sitte i, og du kan skyve ut puten her. En ting Volkswagen dessverre ikke er like flink på som Tesla er infotainment, for den skjermen her er dessverre fremdeles litt for treig. Men det er likevel et godt sted å oppholde seg, og en ting som er ganske fiffig med denne bilen her, er at du kan justere understellet, noe du ikke kan på Teslaen, så den bilen blir en god del stivere, mens her er det mer komfortabelt. ID.5 GTX, mer komfortabel. Her er det ganske sportslig. Dette er en kjapp bil, 0-100 på 5 sekunder. Veldig lekker og funksjonell skjerm. Og som elbilsjåfør så kjenner du deg riktig så trygg i denne bilen. Også litt fordi at Tesla har så mange superchargers-ladere som du bare kan koble til. Utrolig enkelt, veldig praktisk. Rekkevidden her er kjempegod, og denne bilen her er virkelig diger. Her er det mye plass. Du har et svært rom under her, hvor du kan putte ledninger og mye annet. Men i tillegg så har du et rom her, som er digert, og det samme på andre siden. Helt genialt. Hvorfor har ikke alle biler det? Der er det jo et rom, 117 liter, slett ikke verst.
faktisk ganske så mye bedre enn folkevognen, som null liter. For her kan du ikke ha noe som helst. Og Volkswagen påstår at dette en bil som bygget for å være en elbil. Men hvorfor ser det sånn ut under her da? Merkelig. Altså, denne bilen komisk bra. Hvorfor den har solgt så mye, og hvorfor den kommer til å selge mye, det jo helt åpenbart. Plass, firehjulsdrift, ladenettverk. Hva mer trenger du? Ja, Håkon, da har jeg fått Håkon Sæbø fra Mil etter mil og FA Motor i studio. Nå avsluttet jo videoen ganske elegant med å sitte opp i frunken på Teslaen, og når den gått ned med 100 000 i pris, kan noen matche dette her da? Ja, det jo et veldig godt spørsmål. Nå jo disse prisene litt sånn vanskelig å få tak på, for Tesla snakker om hva de har redusert sin pris med, men avgiften som du må betale, den kommer jo i tillegg, så man må lete litt. Nektavgiften og moms på alt over 500 000 da. Stemmer det, ja. Så man må lete litt på sin deres for å finne den prisen, men det likevel billig i forhold til hva det var. Den Model Y-en starter jo på 502.720 kroner. Så Folkevogn, de har et lite problem der, altså. Ja, for det jo Volkswagen, vi har jo BMW iX1, det jo mange av de store eksisterende som kjemper om markedet her sammen med Tesla. Ja, det jo ikke sånn at alle skal kjøre Tesla Model Y. BMW iX1 for eksempel jo en bil en god del kommer til å like veldig godt, firehjulsdrift, den har en ganske fint standardutstyr blant annet. Og den ID.5 GTX, det jo også en bil som ganske sånn komfortabel, den har jo et adaptivt understill, det blir sånn elbil-nerde til dette her, men Teslaen har jo ikke det, så man vil jo merke forskjeller, det ikke gitt at alle skal ha en Model Y. Men mange kommer til å fristes. Det ikke som å stå med 2 liter med milk, og så tar du den som billigst. Nei, ikke helt. Men den ene betydelig dyrere da. Ja, det sant. Men apropos pris, dere har også testet en bil som har vært populær blant ganske mange nordmenn, som har kommet i ny drakt, Kia Niro elbil også. Ja. Den ligger hakket under Teslaen og Volkswagen. Ja, det blir rimeligere. Men det jo også en enklere bil, og det klart at nå som tilbudet øker, så vil folk kunne velge det som passer dem. Det jo ikke alle som trenger en Tesla Model Y, den plassen den har. Da kan en sånn bil være perfekt. Ja, for Kia, de gønner jo på, de har jo, det EV6-en etter? Nå kommer en sånn supersportsversjon GT etter hvert, og de kommer med en, den heter vel EV9 eller noe sånt, som sånn stor familiesuv. Stemmer det, det jo mye spennende som kommer. Det peppres jo der fra den kanten også. Ja, helt klart. Ja. Og for de som fortsatt glad i, holdt jeg på å si, bensin og diesel, og har enda romsligere budsjetter, så skriver dere litt om noe britisk også, som kommer i, hva skal vi si, en ekstra, ekstravagant versjon. Ja, Extended Wheelbase Bentley Bentayga. Ja, vi har jo en norsk importør, det jo hyggelig, så man kan jo dra dit og se, det jo lang aksjelavstand, og den bilen jo allerede diger, så da får man vurdere om det passer. Det var de som kjøpte Audi Alt eller S-klasse i lang versjon før, hopper nå over til Bentayga lang. For eksempel. Ja. Håkon Sæbø, takk skal du ha, og god helg. Mer om dette får du også av FA Motor. Vi tilbake rett etter dette. Bokhandlere i hele Norges land, wake up! Aksjer handler ikke bare om lommeboken, men også om fremtiden og verden rundt oss. Vi drømmer alle om å bli rike i en fei. Er det ikke da bare å kjøpe og selge aksjer, Roger? Kjøpe og aldri selge. Husk, de beste pengene som investor, de tjener du når du sover. Og hvis du, hvis du selger aksjer før du legger deg til å sove, ja, så blir du ikke rik over tid. Det min påstand. Aksjeskolen, levert av Finansavisen av Roger Berntsen og Alex Rosén. Velkommen tilbake. Nå har, eller vi si da, nå etter lunsj så kom Chevron, som vi snakket om så vidt i sted, med sine tall for fjerde kvartal. Det ble da et justert resultat på $4.1 per aksje i fjerde kvartal av 2022 mot 2,56 på samme tid år før. Det var da ventet 4,38, så det litt svakere enn ventet også, selv om omsetningen er $1 milliard høyere enn ventet på $56 milliarder. Likevel da en kraftig resultatforbedring fra i fjor. Så da er det kanskje
ikke så rart at Chevron føler de har råd til å kjøpe tilbake da egne aksjer for tilsvarende omtrent 20% av selskapets markedsverdi, $75 milliarder, tre ganger så stort som det forrige tilbakekjøpsprogrammet. Aksjene skal etter planen begynnes å bli kjøpt tilbake fra april måned. Ellers, noen av aksjene som har preget dagen, Vestas resultatvarsler fra den danske vindmølleprodusenten, aksjen ned fortsatt drøye 2%, hen som Maurits ned fortsatt 5% på deres kvartalsrapport. Boy Drilling opp 5, nesten 6% i dag på da nyheten om at de har landet denne refinansieringen i obligasjonsmarkedet. Det var jo da to forskjellige lån, ett i high yield og ett konvertibelt, som skal da refinansiere gjelden som ellers forfalt til våren rett over påske. Og så har vi jo Norske Skog var opp, men har snudd tilbake og ligger ned drøye 3% nå på ettermiddagen på fredag. Og så har vi jo Otovo, som vi også snakket om, som også har falt en rundt 8% i går på torsdag, ned nye 1,4% omtrent i dag på ukens siste børsdag. Der hovedindeksen gjør det veldig solid, opp 0,75, får selvfølgelig mye drahjelp på oljeaksjen, Equinor opp et par prosent, Aker BP opp da 3,4, så da ser det ut som tapene på Wisting-feltet i Barentshavet fort glemt. PGS ned 2,2%. Og så har vi da Bor og Norske Skog, som også er mye omsatt i dag. SalMar og Movi gjør det også bra rent omsetningsmessig, men kursmessig er de ned i dag. SalMar 1,9 og Movi da 0,5%. Vi har jo sett at disse aksjene har svingt en god del denne uken på spekulasjoner om hva som skjer med den lakseskatten. Og det kan jo virke som vi kanskje da ser et tall i stortingsproposisjonen til våren, som kanskje ikke er 40% grunnrenteskatt, men noe lavere enn det. Så vi får se. Tiden vil gi oss fasiten, i hvert fall etter hvert. I Finansavisen i morgen på lørdag så kan du lese Trygve Hegnars leder om hvordan man som politiker kan drepe sentrum. I ukens aksje så blir det mer om noen som krysser Nordsjøen for kryssalg, nemlig Strongpoint. Det blir profilintervju med Tale Kuvås Solberg, som er ny sjef i Q-Free, samt selvfølgelig da masse bil, vin og annet helgestoff, inkludert hvordan det nå er kjøpers marked på Finn bil om dagen, i hvert fall hvis man snakker elbil. Det var det vi hadde for deg på denne fredagen. Tusen takk for at du så eller hørte på. I ettermiddag så kommer PCE-inflasjonstallene fra USA, som jo Federal Reserve alltid følger nøye med på for desember måned. Altså, de kommer 14.30, og de får du selvfølgelig på FA.no. Mitt navn er Marius Lorentzen. Vi er tilbake igjen på mandag 08.55 med Børsmorgen og 14.30 med økonominyhetene. Neste uke er proppet full av nyheter, kvartalstall og rentemøter internasjonalt, altså. Så det er masse å glede seg til. I mellomtiden ønsker alle vi her i Finansavisen deg en riktig god helg. Takk for det.